For første gang på 41 år fikk Norge igjen en Nobelprisvinner, og ikke bare én, men to samtidig. Studenter og kollegaer gikk i fakkeltog for å hylle først professor Ragnar Frisch og så professor Råde Hassel. Ragnar Frisch fikk den nye prisen i økonomi sammen med den nederlandske professor Jan Tinbergen, og Odd Hassel fikk prisen i kjemi sammen med briten Derek Barton. Det var champagne og stor begeistring på Kjemisk institutt på Blindern da det ble kjent at Odd Hassel hadde fått kjemiprisen og var blitt den første norske naturvitenskapelige prisvinner. I over 40 år har han vært med og preget og dominert den fysikalsk-kjemiske forskning i Norge, og han fikk Nobelprisen for sin innsats innen konformasjonsanalysen. I like høy grad har Ragnar Frisch preget den økonomiske vitenskapen i Norge. Da han ble spurt om idealer i sin forskning, svarte han blant annet. Men i mitt egentlige forskningsarbeid senere, så kan jeg ikke si at jeg har hatt noe spesielt forbilde. Jeg har vært ledet mer av mine, altså skal vi si, tendenser til å forsøke å tenke eksakt, formulere tingene matematisk, og en stor beundring for naturvitenskapelig forskning, og alt som har å gjøre med realvitenskap, og det var jo også det som lå bak min bestrebelse på å bringe sosialøkonomien ut av det vi kunne kalle snakkestadiet og over i et mer vitenskapelig stadium.